Ja, jeg er den eneste ordføreren som har fått Nydalsprisen to ganger, altså Vestland fylkeskommune medfikk han i 2022, og så ordfører i rådet kunne jeg ta imot i 2014. Så jeg er jo den store Nydalsforkjemperen. Og det som jeg tror jeg har lyst til å si på vegne av de to organisasjonene som har fått Nydalsprisen i min tid, er jo et naturlig forhold til nynorsken og har et klart språk som er rettes med. Altså både i Vestland og i Rødøy som er opptatt av at det skal være naturlig å bruke nynorsk, og at vi har en enkel språkføring både skriftlig og i det muntligste. Vestland er et stolt nynorskfylke. I desember 2023 vedtok fylkestinget nye overordnede retningslinjer for språkbruk i Vestland fylkeskommune. I fylkeskommunen skal vi arbeide offensivt for nynorsk språkbruk. Vi skal vente og kreve nynorsk når vi har rett til det etter språklova, og vi skal kreve nynorsk når vi betaler for tjenester og produkt. I Vestland skal vi fremme nynorsk i opplæringsinstitusjonene våre. Det gjelder også opplæring for voksne fremmedspråklige, slik at alle skal ha mulighet til å få opplæring på nynorsk og kunne velge nynorsk. Å gjøre en holdningsendring her på skolen for så elever som har nynorsk og nynorsk med minoriteter til å få bedre retter, til å få en enklere skolehverdag der vi har bøker på tonemål, altså engelsk, og virkelig få til gruppearbeid der jeg kan ha rett til å skrive på nynorsk når de andre har bokmål som er på mål. Hvorfor er det viktig at integreringen i gruppen skjer på nynorsk? Det er fordi at den dialekten som vi bruker i gruppen er tett på det nynorske skriftspråket. Når du begynner på skole, nynorsk er det enklere å skrive og så snakke. Vi er veldig stolte av gruppen på Nellen, men det kan også være utfordringer med å ha nynorsk som opplæringsspråk, fordi det kan være å skrive kun i lærebøker. Og nynorsk både fagspesifikke og på et språk som norsk. Altså, når vi har fått tilbud Loppen Moderna i 4-dagdrogende skole, vi har startet nynorsk, så må vi fortsette med nynorsk. Jeg synes det er veldig bra for meg. Innvandrerne som kommer hit er helt klart faglige ressurser, men de vil også bli bevandret forhåpentligvis i Loppen kommune for fremtiden, og da vil det også være en styrke for Gloppe kommune også som nynorsk bruker av. Nynorsk definerer da å bedre Norge. Derfor så skal det flere kjempe for å bli nynorsk kommune.